Turin med reverumpa av Kjell Aukrust, lest av Toralf Maurstad. En kveld månen hang trillende rund og gul over brenna, fant Ludvig et glanset prospektkort i postkassa. Det var en hilsen fra Alvedal med en nisse på framsida. Ludvig tittet nærsynt på kortet. En besynderlig nisse? Ut av vemmelsbuksa bak stakk det fram en reverumpe med hvit haletipp. Underlige greier. En slik framtoning hadde Ludvig aldri sett. Men Ludvig kjente tre fettere. Den ene hadde sett en slik nisse under et stabbur I skjulhusgrenda. Men denne fetteren var så ofte forkjølet og tett I nesa at han ikke var helt å stole på. Men fetteren hadde enda en fetter. Og fetteren hans hadde en tremenning som het Jostein. Han var knøttliten, så han brukte et topplue som sovepose. Selv om Jostein var liten, var han helt å stole på. Og denne nissen med reverumpa hadde Jostein sett både en og to ganger. Nissen på prospektkortet måtte forelegges herr Solan Gunnarsen. Han hadde jo sett både spøkelser, underjordiske, og en busemann med lang og fuktig snute, og auer store som kaffeskåler og vel så det. Denne busemannen var like rund som han var lang, som han var bred, som han var tjukk. Og når busemannen hostet, og det gjorde han ofte når det kom nordavind nedenfra oppover I nesebordene, rykket halen over på siden og krøllet seg ytterst på tuppen. For å stå støtt når nordavinden fløy I nesebordene, brukte han ransydde støvler som støttet godt rundt anklene, slik at han ikke falt over på siden og ble liggende. For ble han først liggende og kave bak utløa hans Martin opp I brenna, var det et svare strev å få ham på beina igjen, for busemannen var framtung og uhåndterlig som en 90 kilos mjølsekk, fortalte Solan Gunnarsen, som hadde hjulpet busemannen opp flere ganger og ble håndtakket for det.